Jeg mener vi må tenke nytt om bruk av militærmakt. I dag og i fremtiden. Vi har også den bruker en sånn under gangen. Ja, men det skal ikke noe tomt batteri så fort som det her. Det må være gammel batteri. Som egentlig har bygd opp et samlet konsept, hvor man ser på hvordan man best kan analysere spennene og variasjonene i trusler i væpnede konflikter, kategorisere disse, og ha det som en basis for da i neste runde å ta det med inn i vanlig militær planlegging. Hvis dere trykker mens dere er inne der, så ser dere også at hånda deres får den samme bevegelsen, den virtuelle hånda. Det ser dere gjenskapt der. Hvis dere trykker på den på siden, så vil den gripe. Det ser dere også gjenskapt. Så det er det dere trenger å gjøre. Trykke inn med pekefingeren. That's it. Hvordan er lyden deres? Er den bra? Jo, det tror jeg. Tror du det? Bra lyd? Hører du hvertfall ikke meg. Of course, you know. It's just a shame they jumped the gun on you. Yeah, well, that's the price of one success, no? Just do what you can, Commander, to keep things out of the media. If there are going to be attacks, they should give the impression of coming from lone attackers or small groups. Jag tar 10 minuter på att fylla ut i nästa spår. Nej, men vi tar. Och så ska vi ta. Min höger kontroll verkar jag ha tappat igen. Jag var på att säga.